Da har vi sett årets siste kamp for Øygarden i Obos-ligaen. Bjarte Hauksdal, noen korte ord om kampen først. Det er en litt tafatt kamp, synes jeg. Det er en kamp der ingen har noe særlig å spille for, og første omgang bærer litt preg av det. Det går sent, og mye feil, og folk er rett og slett ikke... Det ser ikke ut som folk er klart å spille kamp. Det er såpass små marginer i en sånn tøff liga, at hvis du ikke går og gir alt, så blir det tøft. Og første omgang så er vi jo heldige til at vi slipper inn flere. Andre omgang synes jeg er... Det er et ærlig forsøk. Da knepper vi i hvert fall litt opp, og vi har en del ting som er litt farlige i hvert fall. Så det er liksom der listen må være som liksom et minimum. Men det er året over, og litt kjipt selvfølgelig å gi seg med et tak, men sånn er det. Sesongen har vært litt opp og ned for dere i år, med trenerskifter, og spillmessig har det ikke vært mye, og bestandig så mye å skryte av. Hvor er det skoen føler du har trykt i år? Det er vanskelig å si. Som sagt, vi har det er som sagt veldig små marginer fra å ta 3 poeng til å ta på fotballkampen i Obos, og da må du må ha et bunnivå som er høyere enn det vi har klart å levere i år. Det er for ofte vi har raknet i deler av kampene, sånn at kampen egentlig har vært avgjort i løpet av 10-15 minutter, og så har gjerne resten av kampen vært helt ok. Så bunnivået vårt har dessverre vært for lavt, så vi har blitt straffet for det. Da. Neste år så er det PostNord. Hva tenker du om det? Nei, det er så langt jeg ikke tenkt ennå. Det får vi ta når vi runder og begynner på nytt år. Helt til slutt. Helt til slutt litt om det som har vært i Øygarden og det opplegget rundt det. Hva tenker du om det? Nei, vi har startet på noe nytt og noe spennende på Øyen, som dessverre i år ble for tøft å holde dette laget i Obos-ligaen. Men prosjektet og tankegangen og det som skjer der ute, det er veldig mye positivt. Så jeg håper virkelig vi klarer nå å stable oss på beina igjen, slagkraftig mannskap til neste år, og at det blir spennende å følge med på Øygarden i 2021. De skal ha en ny trener neste år. Da er det Tommy Knarvik som kommer. Tenker du om det? Nei, jeg synes det blir veldig spennende. Tommy har vist at han kan bygge opp en klubb før. Det blir konkurransedyktig, og jeg tror han kommer inn med mye gode impulser. Så det blir veldig spennende å se hva han får til til neste år. Lykke til. Takk for det.